For å ha alle kortene på bordet, så er det veldig lenge siden jeg laget den forrige videoen. Så hvis du ser det her med veldig kort mellomrom, så kan det hende at lyden har endret seg litt. Kanskje fargene endrer seg litt. Men jeg vil prøve å fortsette der jeg slapp. Og det vi hadde gjort, det var at vi hadde definert sinus og kosinus ved hjelp av enhetssirkelen. Og det vi gjorde da, var at vi så på sinus som forholdstallet av motstående katet, altså lengda av motstående katet, og hypotenusen i en rettvinklet trekant, der den rettvinklet trekanten dannes av en vinkel i enhetssirkelen som går fra origo og ut til radien. Hvis vi da lager en rettvinklet trekant ut av det her, så har vi motstående katet bortpå her. Vi får, prøv å være litt flink med å bruke farger, vi får hosliggende katet nedpå her. Og vi har selvfølgelig hypotenusen i rødt. Så sinus til vinkelen V, som er den vinkelen her, er da definert som motstående katet, delt på hypotenus. Og det var jo veldig passende. Kosinus til vinkelen, det er da hosliggende katet delt på hypotenus. Men en annen veldig fundamental trigonometrisk funksjon, det er tangensfunksjon, som vi bare skriver som tan. Og det er også en funksjon som tar en vinkel som et argument. Og den er da definert som motstående katet delt på hosliggende katet. Og det her åpner for noe som er litt interessant. Hvis jeg tillater meg å flytte her litt lenger ned, så kan vi prøve å skrive om de her ligningene med hensyn på motstående katet og hosliggende katet. Så det vil si at hvis vi multipliserer med hypotenus på begge sider av den ligningen her, så vil vi få motstående katet lik lengda av hypotenusen multiplisert med sinus til vinkelen. Så det vil bare være å snu denne ligningen sånn at vi får et uttrykk for lengda av den motstående katet med hensyn på hypotenusen og sinus til vinkelen i stedet. Og det samme kan vi gjøre bortpå her med hosliggende katet. Det vi gjør er igjen at vi bare multipliserer med lengda av hypotenusen på begge sider. Da får vi hypotenus gange kosinus til vinkelen. Og det her kan vi da bruke til å sette inn for den der og den der. Så i første omgang så har vi motstående katet. Det er det samme som hypotenus gange sinus til vinkelen. Så da kan vi sette inn det her. Så i stedet for mot da, så skriver vi hypotenus gange sinus til vinkelen. Delt på, og så gjør vi akkurat det samme for hosliggende katet. Det kan vi da bare erstatte med det her. Så det blir da hypotenus gange kosinus til vinkelen. Og nå har vi produkt både i teller og nevner, som betyr at vi kan stryke felles faktorer, nemlig hypotenus mot hypotenus. Og det vi får da, er at tangens til en vinkel, hvilken som helst vinkel, vil være sinus til den vinkelen delt på kosinus til den vinkelen. Så det er også en måte å regne ut tangens på. Så hvis du allerede vet sinusverdien og kosinusverdien, så trenger du ikke å drive og regne ut tangens ved hjelp av lengda av de katetene. Du kan bare bruke de verdiene du allerede har funnet. Men det er ikke alltid at dette vil virke som en veldig mye lettere måte å skrive det på, fordi nå har du plutselig en brøk av to trigonometriske funksjoner. Men i fremtiden, når vi skal begynne å integrere for eksempel tangens til V med hensyn på et eller annet, så vil det ofte være lettere å integrere de her, eller kanskje man skal derivere det, eller kanskje man skal løse diverse form for differensialligninger, og andre ting som bare gjør at det her faktisk kan bli en lettere måte å gjøre ting på. En ting vi bør være påpasselig med, det er å legge merke til at siden tangens til en vinkel har en nevner som ofte kan bli lik null, for eksempel når
vi har en vinkel på 90 grader, så vil jo cosinus x, eller cosinus til vinkelen, være lik 0, og det samme gjelder 270 grader. Da har vi også cosinus til vinkelen lik 0. Det vil si at tangens til en vinkel er ikke definert dersom vinkelen er 90 grader eller 270 grader, eller en multipel av de to verdiene. Så det er noe man bør ta hensyn til. På samme måte, det kan jo også bli sagt for sinus og cosinus, fordi de vil heller ikke være definert dersom hypotenusen på en eller annen måte blir lik 0. Men dersom hypotenusen blir lik 0, det er jo faktisk ikke mulig på enhetssirkelen, fordi hypotenusen vil alltid være lik 1 på enhetssirkelen, fordi den vil alltid være, den vil alltid gå ut til radien på sirkelen. Men i det tilfellet her så ser vi at tangens til vinkelen, den vil være udefinert dersom cosinus til en vinkel er lik 0. Og dersom cosinus til en vinkel er lik 0, så må det være fordi at den hosliggende kateten er lik 0. Og hvordan kan det oppstå? Jo, det ser vi jo. For at denne skal bli kortest mulig, så må vi lage en vinkel som er så tett opp til her. For eksempel hvis vi har en vinkel som er nesten 90 grader, så får vi jo en hosliggende katet som blir veldig kort her. Og tilsvarende, hvis du har en vinkel på nøyaktig 90 grader, så vil du ha en hosliggende katet som er 0. Og igjen, det her går tilbake til, til det punktet jeg sa om 90 grader og 270 grader. Da er faktisk den hosliggende kateten lik 0, som betyr at cosinus til vinkelen er lik 0, som betyr at tangens til vinkelen er udefinert, fordi den har 0 i nevner. Dette er som regel ikke noe stort problem, i hvert fall ikke når vi tenker på rettvinkel og trekanter, fordi dersom du har en vinkel som går rett opp sånn her, så har du faktisk ikke noe trekant i det hele tatt. Du har bare en, et linjestykke, rett og slett, som går derfra og ned dit. Så da er det ikke så mye vits å drive og tenke på de trigonometriske funksjonene, fordi de er jo, som navnet tilsier, definert for trekanter, altså trigonometri, det er jo læren om trekanter. Og i tillegg så var det noen som spurte om hva som skjer dersom vinkelen er over 90 grader. Altså for eksempel hvis vi har en vinkel som går ut hit, for da har vi ikke noen rettvinkel og trekant, fordi da har vi jo en vinkel som går bort dit. Vel, det kan gjøres veldig lett. Du kan bare tenke på at ok, det her er nå vinkelen vi tenker på, men det her er fremdeles den motstående kateten i, eller det vil ikke være motstående kateten, det vil være motstående katet i forhold til den her vinkelen, men du har fremdeles det her som er høyda av lengda fra cosinusaksen og opp til radien, som fremdeles vil være den høyda her på sinusaksen. Og tilsvarende så vil den ha en lengde her på cosinusaksen. Altså, vi regner fra origo her. Og hvis du var veldig kjapp nå, så da du kanskje merke til at den vinkelen vi har her, den vil ha samme sinusverdi som den vinkelen som vi har markert i gult her. Det vil si at den vinkelen her, som kanskje er, ok, hvis det her er 140 grader, kanskje, så vil det her være 40 grader. Fordi hele vinkelen her, totalt, vil det være 180 grader. Så hvis den her er 40 grader, og den her er 140, kan markere den i gult, 140 grader, så vil de faktisk ha akkurat samme sinusverdi, fordi de vil ha samme høyde oppe her. Men det var egentlig bare en liten digresjon. Dette skal vi komme tilbake til lenger ut i kapitlet. Og jeg håper det her var interessant, og at du fremdeles er med. Jeg håper ikke det er noe tvil om hvordan sinus, cosinus og tangens er definert med hensyn på enhetssirkel nå. Hvis det er det, så er det jo noe jeg har gjort feil, og jeg håper du sier fra om det.